Ser du noe mer i senger? Nei, ikke her. Oh my. Jeg kom på det at jeg hadde vel egentlig ikke sagt god morgen i dag, så da får vi si det nå. God morgen! Jeg ser som jeg har vært i hard vind. God morgen! Nå skal Guro pakke opp første luka i Kix-kalenderen. Yay! Skal vi se? Vi har bestemt at Guro skal begynne med Kix, og så skal jeg begynne med Body Shop, og så bytter vi jo da selvfølgelig i morgen. En, og den var ganske stor da. Ja, og så må vi bare passe på at ikke vi ikke øder den for mye, for vi må ha det til når vi skal lage review-greiene i slutt, eller etter jul. For det kommer sånn review av alle kalenderene etter jul. Så du kan gå og ta luka da. Jeg liker at de begynner stort. Og det virker som det er lettere å få ting herregud, ut av den kalenderen her, enn hvilken av kalenderene vi hadde i fjor, var det vi sleit så fælt med. Det var den for Feel Unique. Ja, da satt jo ting fast noe så voldsomt. Det her er Certified Organic Green is the New Black Lemongrass Body Butter. Ja, men vi skal bare, ja, men vise frem ordentlig da. Åh, oh, det lukter så godt. Oi. Vi legger ut bilder av det på alt av sosiale medier, egentlig. Skal jeg ta av luka da, så vi ja. Ser hvor vi har åpnet? Det kan du gjøre. Vi må bare ha liksom på en måte boksen i hvert fall, så vi har å vise frem. Mm-hmm. Og så gir vi kamera til Guro. Jeg skal oven grønne fine! Jeg synes det er så kult, liksom sånn, hvordan de har de pakkene her. Mm-hmm. Jeg fant én. Jeg fant én. Skal vi se. På den her så kommer vi til å putte den tilbake oppi her, sånn at vi, for ellers kommer de bare til å skli rundt omkring. For det er ikke liksom delt inn i rom, de har bare liksom, okay. Ja, nei, det er et puslespill. Men vi skal ta bilder sånn først, men den kommer da til å bli plassert tilbake her etterpå. Hva var det for noe? Det her er The Body Shop Spiced Apple Shower Gel. Ja. Det lukter litt sånn eple og kanel, egentlig. Jeg tror ikke du var sånn heldig overbevist om den lukta her. Nei. Jeg ser det på det. Men hvis Guro likte den, så kan jo, det her kan jo være dusjappa vi bruker nå. Kanskje mamma synes den lukter godt? Ja, eller så kan mamma få den. For at jeg, altså... Ser dere julepynten i bakgrunnen forresten, folkens? Vi har ikke pyntet helt den ordentlig enda. Nei, men jeg liker at vi skal få sånne ting, det gjør jeg. Mm-hmm. Tid for flakskalenderen. Ja. Nei, bak der var det en julekule med et ett-tall på. Sånn er det her funker da. Det står... Er det ikke et eller annet som du... Altså hvis du, ja, for det står en oversikt her, så hvis du får 3 candy canes, så vinner du 50. 4 juletrær, 100. Får vi 9 julekuler, så vinner vi 10.000. Og det er jo en julekule. Er det ikke en appelsin da? Appelsin? Ja, gud, den er jo ikke litt lik julekule engang. Nei, men det er ikke en appelsin. Det er en julekule. Ja, men jeg er ganske sikker på at julekulene må se sånn ut. Tror du det? Ja.
Jeg tror det her er bare det at ikke det er noe premie, liksom. Ja, men det er jo dumt å ta en julekule, for det kan misforstås. Ok, greit da, så kanskje det er med da. Men det ser vi jo. Det ser. To måter å vinne. 24 lykker med skrapefelt under. Ah, jeg må skrape! Jeg synes det var litt rart sånn at jeg ikke måtte skrape på en skrapeflakslådkalender. Ah. Man må skrape det bort! Det er litt som å ha luke og skrape inn. Dette var jo ikke det beste tinget nå. Inn med tunga, Gro. Ok. For nå fikk vi en gave. Ikke sant? For det, se her, så står det, du kan vinne penger, ikke sant? På sånn vanlig måten. Hvis mm-hmm. det hadde vært tre av noen av de symbolene. Mm-hmm. Men så har vi også fått en gave der. Noen som vil si at vi mangler bare 10, så vinner vi 100 000. Ja, takk. Ja, vi hadde ikke gjort noe. Nå kommer mamma. Med Philadelphia-osten som jeg hadde glemt. Ja. Jeg vil også gjøre sånn off-camera. Off-camera. Og det er noe det verste jeg vet, å ta i smør. Det er så enkelt. Ja, men du kunne jo holde det med noe, da. Ja, for du smørfingre? Nå innen var det, ja. Ja, men du kunne vet hva, hvis du hadde tatt matpapir og holdt oss ut med... Ja da, det er mye mat man kan gjøre på. Jeg digger antrekk av det, vet jeg. Ja, jeg er på følelse, jeg bor i pysj. Det gjelder at julaften har spidd på deg, Lort. Christmas, you've got sick. Stay between, I listen. Ah, det her går ikke! Så på varmt vann på badet. Jeg tror jeg og Petter var innom enklere liv i går. Mm. Og så fant en sånn automatisk såpedispenser. Ja, det kjøpte vi på, husker du det? Ja, og så sier jeg liksom, åh, hadde det vært noe å ha på badet? Og så sier jeg at jeg tror det hadde vært mer fornuftig å ha det på kjøkkenet. Fordi at på kjøkkenet så blir du mer klinte på hendene. På badet, så hvis ikke du tar i årene ditt, så blir du jo ikke klinte på den måten. Åh, mm. Oh, men du tenker så logisk, du. Sånn da. Ja, det er fint å få grep på. Hvordan var filmen? Åh, oh, det var så bra! Da må vi jo. Mm-hmm. Ikke fyll, men røre. Hvor lenge bør vi ha den i kjøleskapet nå før vi begynner med julebærgelé opp igjen? I hvert fall 1,5 time. Vi er over på dagens andre bloggmessvideo. Nå er det mamma og Pia sin tur til å lage mat. Eller til å lage mat, til å filme. Vi lager en julesalat som vi skal spise til lunsj. Så dette blir bra, tror jeg. Ostekaka står nå i ovnen, ikke ovnen, men i kjøleskapet. Og nå skal vi steke julepølse. Til å steke julepølsa så bruker vi det her som vi brukte når vi var veganere, som er rapskokos. Så det blir bra. Så da... Rapskokos? Rapskokos. Nå er vi nettopp ferdig med enda en video i dag. Det er videoen som, hva sa vi, til mandag? Ja, da kommer det en blindfolded taste test. Hvis dere har noen ideer til andre ting som har med jula å gjøre, som man kan ha som blindfolded taste test på, så må dere... Blindfolded taste test? Nei, altså, challenge. Det er YouTube-språk. Ja, men det er jo helt, det er jo liksom helt... Jeg vet ikke hvorfor jeg flyr ut med den sovemasken her på huden. Ja, men den sovemasken er fine. Ja.
Bruker du det alltid? Jeg har en med panda på, som jeg har brukt et par ganger. Ok. Det er veldig kjekt. Men hvis den kaka er ferdig, skulle vi... Vi kan godt avslutte den videoen, for at... Ja, for han så veldig, veldig, veldig ferdig ut. Var det det du skulle ha helmelka til? Ja. Hallo! Hei! Ja, nå er jeg hos jentene. Ja. Ja, men jeg kommer ikke før sånn ettermiddag kveld. Nei, men jeg kan ikke si 100% klokkeslett helt oppi. Men hvis ikke vi holdt opp siden blir sulten, så er det ikke nødvendig å... Men da skal du hente og kjøre i dag, eller? Så er det ikke nødvendig å stresse med den. Hva da? Nei, jeg tenkte på Lisbeth. Eller stressen, den kommer også til en annen dag. Dette er vanskelig for sånn. Ja, men jeg skjønner ikke. Skal du ha noe mer enn melka oppi der? Nei, jeg skal ha to. Den var lunka. Har du fått det, du? Så den må varmes litt. Ja, jeg skjønner. Men jeg kommer opp om det. Jeg kommer opp om det. Men jeg vet ikke når jeg kommer, pappa. Så bare spis, du. For jeg får jo mye. Ja, for er du sulten, da? Nei, ikke helt. Nei. Jeg kunne kjørt opp, da, kanskje. Ja, for problemet, vi er liksom ikke sultne, vi heller. Nei, men vet du hva? Jeg kommer om få strakser, jeg. For jeg fikk tid. For de driver og filmer og sånn her, så nå har Guro tatt på seg kokkejakka, og... Nå skal de bake noen rundstykker som skal filmes og legges ut. Ja. Ja, men da, jeg kan komme opp, ja. Det her da betyr to egg, det da. Det er sikkert ett egg til pensling og ett egg til i deigen. Det er det ikke, det er jo uten sølv, liksom, eller? I går så var jeg og Pia så heldig at Fredrik og Philip fra Eplemoss, det er... De lager sånn eplemost, og det er kåret til Norges beste eplemost, faktisk. De var oppe på jobben til Pia, og Pia fikk et par flasker av dem, fordi de kontaktet oss på Facebook og spurte om vi hadde lyst til å smake. Og det har vi jo. Den ser jo veldig god ut. Og den her passer veldig bra til all slags mat. Vi fikk også en annen flaske som passer bra til sterk mat, blant annet blåmuggost, og dere vet jo hvordan Guro elsker blåmuggost. Og mamma. Og mamma. Ja. Så da smaker vi det. Skål! For den er sånn mild. Han er ikke sånn eplemost. Nei. Altså, det er den. Men den eplemost har gjerne en veldig sånn sterk... Ja, og det har jo litt med det at dette her er vel bare rene epler, og da blir det på en måte... Det står her, plukket fra private hager i nære omgivelser med tanke på miljøet, står det. Mm. Ja, det var kjempegod. Mm-hmm. Mild og god. Very good, very good. Ikke, han er helt fri for tilsetningsstoffer. Og så synes jeg det er så kult, det er sånn her. En Norgesvinner med smaken av minner. Okay. Ja, den likte jeg. Jo. Og den er da tappet og presset på dyregård. Og kåret til Norges beste eplemost er norsk eplefest og aperitif, faktisk. Not så bad. Ja, men det var bra. Han var veldig god, i hvert fall. Så tusen takk til Eplemost og Fredrik og Philip. Ja, thank you. For veldig god eplemost. Veldig godt. Nå koser vi oss med middag, eller kvelds, eller hva vi skal kalle det. Hjemmelagde rundstykker. Eller twist. Hva kalte du det, Guro? Twist. Twist rundstykker. Og det er ikke med twist. Nei. Du har twistet rundt. De var gode. Bra. Kjempegode. Mm. Der. Ja, vi tenkte at du kan ta med deg den hjem, for at jeg har den her. Tid for å åpne første luka i kalenderene. Ja, og det verste var at jeg så tallet 1 var rett der. Ja, min er her. Og nå får jeg sånn... assosiasjoner fra jeg var liten. Altid, vi hadde ikke sjokoladekalender den gangen, men det var sånne små figurer, sånne små sjans du kunne samle på en sånn snor, og så kunne du lage armebånd, eller... Ja. Og noen små plastikfigurer. Ja. Jeg fikk et hundebein på min. Et hundebein, du. Jeg er ikke helt sikker på hva den har fått. Mamma får gå opp sin. Nei, og det er ikke lett også, for den sitter faktisk fast inne der.
Jeg fikk et lys. Et lys. Et lys, og da var det bildet et lys i der også. Aha. Skal jeg prøve å åpne min da? Oi, to av meg er helt der. Jeg lurer på ikke jeg får en message. Ja. Min er også her oppi her. Da har mamma dratt hjem. Og nå har vi kledd litt på. Og Guro skal dra til Petter. Men vi har fått filmet 6 videoer i dag. Og det var 6 videoer som tok litt tid. Ja, det har tatt lang tid. Vi begynte vel sånn ja, 1:15, tror jeg. Mm-hmm. Og er ferdig nå 9:30. Yep. Så det har tatt tid, for å si det sånn. Men jeg har egentlig glemt å bare... For at jeg var jo på sykehuset en tur tidligere i dag, men der gikk alt bra. Man merker jo egentlig bare mest akkurat i det nå da, liksom... Ja, takk. Uten at det skal bli bøkker forklare det for mye. Men vi har fått filmet, altså vi har fått filmet at det er 2 videoer som ikke er til Vlogmas, som er til januar. Woohoo! En. Bare en? Ja, for vi filmet jo ikke middagen. Nei. Mm. Så en video til januar, men resten er til Vlogmas. Så nå har vi... Jeg føler skikkelig at vi har fått gjort mye, vi har vært produktive i dag, og vi har fått gjort det vi skulle. Vi må filme en video i morgen. Ja, vi må filme en video i morgen. Eller søndag. Nei, ikke søndag, han skal ut på søndag. Mm-hmm. Hva da? Topp 5. Oh, ja. Vet du hva, jeg kan filme den i morgen. Ja. For jeg kan ta at det er mine topp 5 julefilmer, for du har jo den storytime ja. Og sånn alene, så kan jeg ta den her alene. Mm. Men det kan vi gjøre. Så kan jeg filme den i morgen. Yes, men da sier vi natta. Natta. Tvillingene i svart sier natta. Yes. Og så ses vi i morgen. Natta. Natta. Natta.